Hallo alle sammen, vi er Markus og Martinus. Vi gleder oss utrolig mye til å opptre her i Tivoli, og håper å se så mange som mulig her. Det blir gøy. Vi ses. At du gjør spinner meg i transe. Jeg blir glad, kjenner kroppen danse. Det er ikke bare, bare det. I don't wanna do it. I don't wanna do it. Oh my god. Faktisk, vi skal dø! Vi må gjøre det en gang til. Gøy. Vi gleder oss veldig mye til å opptre her. Det er første gangen vi er i Danmark og skal synge her. Så vi gleder oss veldig mye. Får vi se hvor mange som kommer på konserten i dag? Vi vet ikke helt, men vi håper det blir så mange som mange. Vi har i hvert fall over 50. Ja. Fordi det var over 50 stykk på flyplassen i går som møtte opp, som sa de var fan av oss. Så ja. Det blir en veldig morsom og gøy konsert. Og vi skal gi alt. Vi skal gi alt, og ja. Der skal vi synge de fleste sangene våre. Okay. Det var fantastisk.
fantastisk. Det var det beste i hele mitt liv. Yes, meg. Alt du gjør spinner meg i transe. Jeg blir glad som i kroppen danse. Det ikke bare, bare det. Kjenner gins når du går imot meg. Jeg blir helt crazy av det. Og hjertet hopper opp og ned. Fantastisk, og har en sjanse hvis jeg spinner mot det. Dammar! Elektrisk. Ok, alle sammen, få hør. Elektrisk. Tusen takk for oss, Dammar! Tusen, tusen takk! Take one. Vær så god. Var den her? Vi har det veldig, veldig bra. Hvordan, hva laver I dag? Hvordan ser jeres program ut I dag? Hva programmet vårt I dag? Det det han... Ok. Ja. Ja vi stod jo opp veldig tidlig I dag, fordi vi skulle på God Morgen Danmark, og så skulle vi synge der og bli intervjuet. Og det var veldig tidlig, og nå skal vi gjøre noen intervjuer her, så som... med dere, og så skal vi ha konsert senere I kveld. Så det et hårdt program. Mm. Ja, men veldig gøy da. Veldig gøy. Kan I prøve at fortælle mig, hvordan har de sidste fire år set ud for jer? Hvordan har I oplevet de sidste fire år? Helt fantastisk. Veldig travelt, men også veldig, veldig gøy. Vi har fått oplevd veldig, veldig mye, så det har vært fantastisk. De fire årene har vært helt fantastisk. Jeg tror ingen andre på vår alder har fått lov til å oppleve dette. Så det jo helt utrolig at vi har fått gjort dette da. Så det jo helt sykt. Hvordan kom I gang? Hvordan startede det hele? Vi meldte oss på noe som heter MGP Junior, en konkurranse I Norge, og så vant vi den. Og så, ja, nå så vi har vi flere og flere konserter og sånn, og så, ja, så nå vi her, så det jo helt utrolig. Hvordan kom I gang med å synge og spille? Vi startet I barnekor når vi... Barnekor, vet du hva det Ja, vi startet I barnekor når vi var 5 år. Så har vi... Vi har alltid syntes det var gøy å synge og sånn. I vandt MGP Junior. Hvor meget har det betydet for jer at vinde det? Veldig mye, fordi ellers så har, tror jeg vi ikke har vært akkurat her nå, så... Det har betydet veldig mye. Vi har ikke kommet til å greide alt dette hvis vi ikke har meldt oss på Melodi Grand Prix Junior. Nu kan I så rejse rundt I Skandinavien, rejse rundt I Norge og give koncerter. Hvordan det at rejse så meget rundt? Hvordan det at ture rundt på den måde, I gør? Jeg synes jo, det veldig kult, specielt også at dra I andre land og optræ. Så det jo veldig specielt, at vi som 14 år, som kommer fra Norge, kan ha koncerter I Sverige, Danmark og andre land og sånt. Så det jo... Helt sikt. Hvordan det, der nogle hårde ting ved det også? Det hårdt at rejse så meget? Det kan jo være lidt slitsomt af og til, men jeg ser ikke noget negativt I det vi gør. Jeg synes det veldig, veldig gøy. Det som kan være mest slitsomt, det kan være for eksempel hvis vi rejser og tar fly og sådan, det kan være lidt slitsomt. Men når vi får tilbud til privatfly, da... Vi gjorde det ikke for ikke så længe siden, da var det veldig koselig privatfly. Det var veldig fint der da. Der noget I savner? Der noget I savner derhjemme, når I rejser så meget? Vi savner jo vennerne våre, og som regel når vi rejser, så det bare med Martinus og vår pappa som rejser, så vi savner jo lillesøstre våre og mamma vår da. Ja. Og så det veldig godt at komme tilbage da på fodboldbanen. Så det har vi savnet en fodbold her. Ja. I elsker fodbold, ikke? Ja, det ja. Synes det veldig gøy. Hvem bedst til at spille fodbold, da jeg? Hvem jeg? Altså. Hvad følger I med I fodbold? Hvilke hold følger I? Chelsea. Begge to? Nej. Manchester United. Skændes I aldrig? Det kan jo blive lidt sånn krangler til, når de skal kæmpe imod hverandre, og så bliver det... vinner det ene lag over det andre, og da blir det litt sånn der...
Hvordan er I ellers forskellige? I bruger rigtig meget tid sammen, I laver det samme i tvillinger. Hvordan er I forskellige? Vi er forskellige i... Vi er forskellige i personlighet, ting vi liker og alt sånt der. Mm. Så vi er ikke sånn utrolig like egentlig, vi er veldig forskjellige personligheter i hvert fall. Hvordan kan I ha en hverdag kørende når I reiser så mye rundt og gir konserter? Vi prøver jo å ha så mye fridager som mulig, sånn at hvis vi for eksempel har en fridag eller to, så er det ikke sånn at vi for eksempel blir igjen i Oslo og venter den dagen til neste konsert, eller de tre dagene og venter der. Da reiser vi hjem, og så får vi to dager fri hjemme, og så bruker vi det på å slappe av og sånn da. Så reiser vi tilbake. Hvem er skolen? Det går veldig fint, for der vi bor, så bor det bare 800 folk på den lille plassen vi bor. Og på skolen så er det fra 1. til 10. klasse bare 150 elever. Så det er veldig lite, så alle kjenner alle der, så det er veldig greit. Hva laver I når I har fri på sånn en tur som den her? Når I har et par timer hvor I ikke skal gi intervjuer med journalister og være i fjernsynet og gi konsert, hva laver I så her i København for eksempel? Da som regel så er vi egentlig bare i senga våre og bare slapper helt av og sparer liksom energien vår til vi er litt på telefonen. Yes. Har I sett noe av København? Ja, vi har vært der, vi har vært i Tivoli før faktisk, når vi var veldig liten, vi var 5 år gammel. Og da hadde vi kjørt sånn der, en sånn bil der, og jeg husker det så veldig godt, en sånn slags liten sånn karusell da. Og det har jeg har bildet det på rommet mitt, når jeg var der. Har I møtt noen danske fans? Ja, vi har møtt veldig mange. Det er flere som venter utenfor Tivoli nå. Det var noen som overnatta her, hørte jeg. Noen hadde kommet hit i går kveld og har ventet siden da. Hvordan har jeg det med at det er noen der så gjerne vil se jeres konsert, så de venter en hel dag før? Det er helt sykt. Det er veldig rart at folk gjør så mye bare for å møte oss, føler vi da. Så det er utrolig rart. Hvor mye gjør I for å holde kontakt med jeres fans, for å tale med jeres fans, og for å tale med dem på sosiale medier? Det er ok, du må gjerne. Ja, for de som lurer, jeg sto opp 5:30 i dag, så jeg er litt trøtt. Ja. Men ja, vi har jo noe som heter Instagram, så, og der kan vi ha på en måte kontakt med liksom fansen våre. Følg oss på Instagram, Marcus and Martinus. Yeah. Men ja, over til noe annet. Ja, vi på en måte, hvis de stiller oss noen spørsmål noen ganger, så kan vi for eksempel svare på dem, for eksempel ja, på Instagram, når vi legger ut bilder, så er det noen ganger vi gjør det. Skal dere snart ha konsert i Danmark, så svarer vi og ja, vi skal gjøre sånne ting. Dit, da og da og sånn. Ja. Og hvor mye betyder jeres fans for jer? Veldig mye. De er liksom alt oss, liksom, uten de så har ikke vi vært der, liksom. Fremtiden, the future. Hvad skal I lave i fremtiden? Hvad er jeres mål og planer? Vi håber jo at vi kan fortsætte med dette og ha koncerter i andre land og sådan. Og så min drøm er jo at ha koncert i Madison Square Garden. En gang når vi kan udsælge det, kanskje. Det er vel veldig, veldig skrevet. Vi prøver at synge lidt af elektrisk okay, til ja. Ultranyts seere. Okay. Jeg tager slutten på... Det tar jeg, ok? Ok, kan du ta mørkt som jeg ikke, okay. Fordi jeg kan ikke ja. Også lyst på det. Ok. Alt du gjør spinner meg i transe. Jeg blir glad, kjenner kroppen danse. Det er ikke bare, bare det. Kjenner gnist når du går imot meg. Jeg blir helt crazy av det. Og hjertet hopper opp og ned. Hey. Vi suser ned mot stranda, sola gjør oss varm. Vil du holde meg i hånda, så skal jeg vise deg charm. Ok, yeah. Du er elektrisk, du gir meg støt når jeg tenker på det. Du er fantastisk. Har en sjans hvis du smiler mot det.